Hvor er han, Isak? Ta det på nå på øynene her nå. Han har ikke sjanse til nå. Måker. Skal ha, skal ha. Ble du kvitt av Kyrus? Bak kortet, eller lomma? Lomknippen, og gassen. Så det... Det tar ikke frem meg levende. Det er gått ned på minus på meg nå. Det er tømte kontoen igjen. Han har ikke sjanse til nå. Minus. Og får det fortjener. What comes around goes around. Ja. Nå er det for sent for det. Da finner en annen kanskje. Senere. Men jeg hater måker.